Como? Så ni har flink jente. Så fin du är. Ja. Så fin du är. Så fly lite igen. Fly. Ja. Så fin. Så ut i skyggen. Hvor har du vært hele natt og i dag? Sov du ute? Har du sovet ute i dag? Kom igjen. Hæ? Har du sovet ute i dag? Ja. Så fin du er. Ja, så fin. Ha det.